sønner. Han var i små kår, og gammel og skrøpelig, og sønnene ville ikke ta seg noe til. Til gården hørte en stor, god skog, og den ville faren at guttene skulle hugge i, og se få betalt unna noe på gjeld. Langt om lenge fikk han dem med på det travet, og den eldste skulle ut og hugge først. Han var kommet bort til skogen, og hadde tatt til å hugge på en skjegget gran, da det kom et stort, digert troll til ham. Dersom du hugger i min skog, skal jeg drepe deg. Ah! Oh my god! Ah! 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 Han kom rent andpusten hjem og fortalte det som hadde hendt ham, men faren sa han var et harehjerte. Trollet hadde aldri skremt han fra å hogge ved han var ung, mente han. Dagen etter skulle den andre sønnen av sted, og da gikk det nettopp like ens. Da han hadde hugget noen hugg i granen, kom trollet til ham. Dersom du hugger i min skog, skal jeg drepe deg. Dag 3 var kommet, og det var nå Askeladdens tur til å gå ut i skogen og hugge. Og ikke overraskende dukket også trollet opp at det ikke så lenge. Dersom du hugger i min skog, skal jeg drepe deg. I motsetning til sine brødre stakk ikke Askeladden vekk i frykt. Han brukte klokskap mot trollet. Siden trollet var så naivt, funket det meget godt, og nå var det ikke lenger Askeladden som følte seg truet, men trollet. Nei, kjære, spar meg. Jeg skal hjelpe meg å hugge. På den måten fikk Askeladden trollet akkurat der han ville ha det, og de jobbet hele kvelden og fikk hugget mange trær. Når de skulle gå hjem, inviterte trollet Askeladden med seg hjem. De kom hjem til trollet, laget de graut. Askeladden spurte i den sammenheng om de skulle spise en kapp. Det gikk trollet med på, og tenkte at det skulle bli lett å slå et lite menneske. Nok en gang slo Askeladden til med et lurt triks. Han tok sekken på maven, og tok størsteparten av grøten i sekken i stedet for i munnen. Nå er jeg stappmett. Hvordan orker du å spise så mye? Jeg bare skjærte hull på magesekken, og da kan jeg spise så mye jeg vil. Jeg synes du bør prøve det. Trollet gjorde som Askeladden sa, og det gikk så det gikk med trollet.